Hvordan har turen vært så langt? Du, det har vært litt tungt, for det er nysnø og ganske tungt å gå. Men det gøy da. Så, hvordan, ja. Hvordan ser du på turen videre? Du, jeg tror jeg må ta den med ro i bakkene, i oppoverbakkene. Og så prøve å heller hvile litt på flatene og nedoverbakkene. Så i dag det bare fokus på å gjennomføre, tror jeg. Er det første gang du går? Ja, andre. Hvordan har rennet gått så langt? Veldig bra. God stemning å løpe, og godt føre. Kan ikke klage. Jeg er helt sinnssyke ski. Her livet bra. Ja. Håper det fortsetter ikke til neste 40. Ja, da blir det lett. Da blir det bra. Hva er målet for turen? Det vel å gjennomføre. Ja, overleve. Ja, overleve. Hvordan har turen vært så langt? Jobbet. Møkket opp før. Hvordan ser du på turen videre? Det blir tøft, men det blir noe fin tur. Har du noen mål for turen? Nei, jeg skal bare ta meg igjennom. Hvordan går det? Det går greit, da. Det blir slitsomt. Har du gått før? Første gang. Hvordan ser du på løypa videre? Oppover. Tror du det blir slitsomt? Ja, det tror jeg det skal gå greit. Ja. Det er nesten halvveis nå. Ja. Har du noen mål for rennet? Ja, fullføre. Hvordan har du motivert deg for å gå et såpass langt renn? Nei, brenne kalorier, egentlig. Rett og slett. Ja. Hva er ditt forhold til Birken? Ikke noe spesielt, egentlig. Nei.